Jeg er det de kaller parkometervakt, og jeg er veldig stolt av uniforma mi. Stilig pers i buksa, masse blanke knapper, ser ut som en ordentlig ekte politi. Blar litt i blokka, ser litt på klokka, venter bak hjørnet med tålmodighet. Snart snipp, snapp, snute, er tida ute, da slår jeg til uten barmhjertighet. Før så gikk jeg alltid helt alene på jobben, men det gikk ikke lenge, det ble et sabla liv. Så nå går vi alltid to og to i føle, for jeg kan jo lese, jeg kan jo skrive. Står her og tripper mens nåla vipper ned mot det røde feltet og blir vekk. Vi leiere som sprenger siste biten i siste liten, er vår store skrekk. Før jeg slipper noe, så begynner jeg for meg selv. Vi stikker oss omkring i gater og i streter, ryggen rak og blikket fritt, så det er bra. Og når vi så finner et utgått parkometer, skjønner ikke en skapning hvor vi kommer ifra. Som troll i eske, lurende sleske, alltid parat med blyant og med blokk. I kroner 50 ligger våre stremt, det har gått i blodet, vi får aldri nok. Vi er det han kaller parkometervakte, og vi gjør vår jobb med nidkjærhet og tross. Stasa opp i våre fine uniformer, men hva hjelper det når ingen liker oss? Jeg skjønner, jeg ville heller mye vært mer politimann, jeg skjønner.